jeg skal ikke sitere Churchill, men jeg var jo på samme side som Stalin under 2. verdenskrig. Men jeg slåss for det jeg mente var riktig. Og jeg ville ikke si nei til om noen vil hjelpe meg, fordi han må ha andre meninger enn meg. Jeg kan nevne at da jeg var på Stortinget, så satt jeg, var jeg i finanskomiteen. Der satt jeg ved siden av en mann som var dømt for drap. Må jo samarbeide med deg likevel. Vil jeg si at den gamle motstandsmannen Erik Jems Onstad ikke har noe problem å samarbeide med nazister, så lenge det kan forhindre at andre kulturer kommer inn i Norge? Da vil jeg samarbeide med alle, ja. Akkurat som jeg samarbeidet med kommunister under krigen og var på samme side som Josef Stalin. Erik Jems Onstad var en av Norges fremste motstandsfolk under den 2. verdenskrig. Han er dekorert med krigskorset, Olavsordenen og er æresmedlem av det britiske imperiets høyeste orden. Nå kjemper han sammen med rasister og nynazister for å hindre innvandrere og flyktninger fra å komme inn i Norge. Onstad mener regjeringen har sviktet det han en gang kjempet for, og at ungdommen er i ferd med å kjøre Norge rett i grøfta. Når det gjelder utviklingen i Norge, så er det jo mange av de unge som sier at vi må ta imot og vi må være idealistiske. Jeg var også en idealist i min ungdom, men da var vi preget av fedrelandsfølelse, nasjonalfølelse og fedrelandskjærlighet. Og det jeg er bekymret for er at hvis vi er så idealistiske og tror vi kan ta imot alle som vil komme til Norge, da risikerer vi å få et nytt Jugoslavia, og om ikke om 10 år, så i alle fall om 20 år. Norge har i 1000 år vært et fedreland for nordmenn, og nordmenn er en nasjon innen den hvite rase, og det må vi både våge å si og ha rett til å si, uten å stemples av internasjonale sosialister som rasister eller noe verre enn det. Dersom det hadde stått en familie jøder og banket på døra di under krigen, ville du kastet dem tilbake til gasskammeret? For meg er den problemstillingen totalt meningsløs. Jeg er fullstendig klar til å hjelpe alle. Jeg kan hjelpe som er i nød, det er jeg fullstendig klar til. Men jeg mener at man hjelper dem på en gal måte, fullstendig gal måte ved å gjøre dem til norske statsborgere. Og gjennom flere generasjoner nå, så er det de ytterliggående sosialistene som har skaffet seg maktposisjoner over hele Norge. Og innen de politiske partiene skal man være lydig, for ikke å si underdanig, under et politisk parti, for å aksepteres. Det siste er jo nå at Hedstrøm får munnkurv av Carl Ivar Hagen fordi han har våget å prøve å sanke stemmer innen Norske Forening. Andre partier, de sanker stemmer både på gamlehjem, sykehus, sinnssykehus og i fengsler. Men så skal altså nasjonalsinnede folk ikke være gode nok som stemmekveg. Det er jo aldeles hysteri alt sammen. Hvordan tror du de gamle krigskameratene dine som var med og kjempet mot nazistene ser på den kampen du fører nå? Ja, du, det var et spørsmål jeg var glad for, fordi at jeg skal ikke nevne noen navn. Det er jo enkelt som synes det er kjedelig at jeg stikker meg frem, men det er mange, og flere av de aller fremste, som virkelig har hyldet meg fordi jeg våger å stå frem. Og det er veldig mange som har erklært seg hjertens enige, men de har ikke lenger krefter til å kjempe.